Da står vi med Nora. Nora, det var en treningsøkt i dag. Det ble litt vått på deg, men hvordan var treningsøkten først og fremst? Nei, det var en kjekk økt. Det var godt humør og fikk økt på mye bra og bra trekk. Det var en fin økt. Hvordan har perioden i denne koronatiden vært for deg? Nei, for min del har det jo vært... Jeg har jo kommet tilbake igjen for en operasjon, og sånn sett så passer det jo korona sikkert på meg bedre enn de fleste andre. Så for min del har det vært fint. Det har vært deilig å trene skadefritt, og gøy at vi har fått en såpass sterkt keeperteam. Ja, for nå er det jo, nå er det jo tre stykker med deg i keepergruppa her. Føler du at du kan klare å komme deg tilbake igjen til der du var tidligere? Ja, altså jeg synes det er sportslig, og altså, prestasjonsmessig på trening at jeg er over der jeg har vært før. Men det er jo litt sånn det er med keeperposisjonen. Det er ofte sånn at det er en som begynner med plassen, og det er viktig at den føler seg trygg også. Så jeg skal ikke si komfortabel, men jeg er innforstått med at det kan bli veldig vanskelig å slåss under på en sånn posisjon tilbake igjen. Og det er ok. Det er sånn det er å være keeper. Ja, du sier det er ok, men det blir vanskelig. Har du andre tanker og eventuelt fremover? Nei, jeg har den tanken at jeg skal bidra så mye som jeg kan for at laget skal gjøre det bra. Om det handler om å stille på trening med godt humør eller å pushe Oda til å måtte prestere enda bedre enn hun allerede gjør, så er jeg fornøyd uansett, bare jeg får bidra. Ja, for du, som sagt, du sier Oda og Sandra er jo de to som står ved siden av deg og trener med deg. De er unge. De er ferske. De er gode unge. Ikke rutinert litt som det du var, men de kommer seg. Og du sier at du kan bidra. Hva kan du bidra med i denne her? Nei, det er jo... jeg har jo stått i mange år, så du sier. Jeg liker jo ikke å kalle meg så gammel. Jeg er jo fortsatt ikke 30 engang. Men jeg kan jo kanskje bidra litt med den rutinen jeg har. Og håper også at jeg kan pushe med å prestere bra på trening. Og det forsøker jeg å gjøre bedre. Men nå, i år så har Sandviken vært sånn både, og dere har gått ut og sagt at dere ønsker å ta gullet i år. Det begynte litt sånn greit, og så datt det litt ned, og nå har det også vært dette med nye trenerskifte og diskusjon der. Føler du at gruppen er klar for å komme opp igjen på hesten og kjempe om det gullet? Ja, jeg synes vi har hatt en veldig fin kurve når det gjelder prestasjon i kampene, så jeg ser ikke noen grunn til at vi skal måtte nedjustere det målet i hvert fall. Sesongen som kommer nå, den blir tøff. Det har vært tette kamper, og tettere kamper blir det nå. Mener du at alle jentene, og spesielt keeperne, som kan fort bli fokus, er klare for å ta de tingene som kommer nå fremover? Ja, absolutt. Det tror jeg alle er klare for. Da håper vi det, og så ønsker vi det lykke til.